Det blinket I Blitzrein da kjendiskvinnene strømmet til motegallaen CFDA Fashion Awards I New York mandag. En av de som fikk mest oppmerksomhet var Kim Kardashian, som viste seg for første gang etter at det ble kjent at hun gravid for andre gang. En annen modell som fikk oppmerksomhet av den ikke planlagte sorten var Chrissy Teigen, som hadde problemer med å holde kontroll på sin kjole uten stropper. Blant de andre kjendisene som hadde tatt turen til motegallaen var skuespilleren Katie Holmes, designeren Victoria Beckham og modellen Gigi Hadid.